Hei, og velkommen hit til Geitmyra Matkultursenter. I dag så skal vi snakke om den boka her, som nettopp har kommet ut på Nasjonalbiblioteket. Den heter Ugress, et vilt herbarium, og tar for seg Emil Korsmos klassiske plansjer. Forfatteren av boka, Liv Borgen, professor i botanikk, og sammen med matskribent Andreas Viestad og sosiolog Anniken Barbugge, så skal hun snakke med Andreas Libedelseth om ugress både på bordet og i matkulturhistorien og i naturen. Vær så god. Ja, velkommen alle sammen til Nasjonalbiblioteket sin ugressavdeling for anledningen på Geitmyra Matkultursenter for barn. Og jeg heter Andreas Delseth, og jeg er veldig glad for å kunne få lov til å lede denne samtalen om ugresset, som vi jo ser at spirer rundt oss her, men det er også en annen anledning til at vi er samlet her i dag, og det er at denne boka her, Ugress, et vilt herbarium, Emil Korsmos klassiske plansjer, har nettopp kommet ut. Og den er det du som har skrevet tekstene til, Liv Borgen. Ja. Gratulerer med bokutgivelse, må vi si. Og vi skal snakke om denne boka her som du har skrevet. Du er jo, som det blir sagt, professor emerita ved Naturhistorisk museum. Og det var der i Botanisk hage at Korsmo drev sine ugressforsøk. Vi skal komme tilbake til det etter hvert, men jeg tenkte vi skulle begynne med at du kunne få lov til å fortelle oss om ditt forhold til ugress som botaniker. Altså ugress, altså jeg vil da ta og sitere Korsmos definisjon av et ugress. Det er en plante som vokser på dyrket mark uten at vi har til hensikt å ha den der. Altså, et ugress er bare en plante på feil sted. Og mange av disse plantene er jo ganske vakre. Og mitt forhold til ugress, altså i botanisk hage så har vi jo selvfølgelig alltid hatt litt ugress, mer eller mindre vanskelig type, men jeg har jo hage selv. Og der driver jeg da min private ugressbekjempelse, så det er vel der jeg har fått mest kjennskap til ugressene, vil jeg tro. Så det er ikke sånn at fordi du har skrevet en bok om ugress, så er det hjemme hos deg sånn at alt får lov til å vokse fritt? Nei, absolutt ikke. Men i botanikken da, er ugress et begrep i botanikken? Forholder man seg til det i biologien, eller er det et liksom et begrep vi har konstruert for oss? Mer i landbruksfagene, altså botanikere er interessert i alt mulig som vokser og gror, enten det er såkalte ugress, planter på feil sted, eller andre planter. Så for botanikken så er ikke ugress noe sånn spesielt, egentlig. Nei. En plante er en plante, og det er morsomt å kunne vite litt mer om den. Og jeg har spesielt alltid vært opptatt av folks bruk av planter, altså etnobotanikk. Ikke sant? Det skal vi komme tilbake til. Vi skal introdusere de andre også. Vi har med oss her Anniken Barbugge, sosiolog, samfunnsforsker ved Oslo Met. Og så har du gitt ut en boka som heter Fattigmenn, tilslørte bondepiker og rike riddere. Mat og spisevaner i Norge fra 1500-tallet til vår tid. Men hvordan er det med dine spisevaner? Spiser du ugress, for eksempel? Ja, jeg er ikke den tøffeste, men det er helt, jeg har prøvd både løvetann, skvallekål, ramsløk og plukket litt selv. Men jeg er veldig glad i bær da, å gå og plukke bær, så det bruker jeg mye. Ja. Så jeg liker matauk, men ikke så tøff alltid når det gjelder ugress. Og så har vi med oss Andreas Viestad, som er blant mye annet er matskribent, forfatter og grunnlegger av Geitmyra Matkultursenter, hvor vi er i dag. Og så har du jo et småbruk på Sørlandet, som du har skrevet om i avisen en del også, der du også sikkert har hatt befatning med ugressproblemet fra et mer sånn agronomisk ståsted, ser jeg for meg. Men hvordan er det med ditt forhold til ugress? Jeg har jo fått et veldig annerledes forhold til ugress de siste årene. Jeg tror jeg kanskje jeg begynte matmessig med å tenke liksom, hvilke ingredienser er det vi trenger på kjøkkenet, og så ellers så på en måte så man litt ned på de tingene som ikke var tradisjonelle ingredienser. Og det formet meg mye når jeg liksom begynte å dyrke ting selv. Selvfølgelig i kjøkkenhage og sånn, så er det jo veldig irriterende når det kommer planter du ikke vil ha. Men det største problemet mitt egentlig på småbruket er jo kulturplanter som har forvillet seg. Altså ting som ikke opprinnelig var ment som ugress, altså lupiner har vi masse av. Og det er jo en virkelig, en ufattelig stygg plante,
som da... Det ikke veldig pene blomster da? Nei, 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 veldig stygge blomster, og så den sånn kjempestygg etterpå også. Så den har jeg drevet og forsøkt å utrydde, fordi da jo den på feil sted. Ja. Så hos meg den et ugress. Men så her for et års tid siden så var jeg på den restauranten som heter Feviken, som nå nedlagt, som ligger i Sverige, og der hadde de faktisk brukt lupiner til å lage mat, så da begynte jeg å revurdere mitt forhold til lupinen igjen. Jeg tenkte, kanskje jeg egentlig driver og dyrker lupiner, og heldig som har det i hagen at jeg kan, fordi jeg nesten som sojabønner, de har ganske høyt proteininnhold, så... Kanskje du skal begynne med tofuproduksjon, som Magnus Nilsson driver med. Ja. Ikke sant? Ja. Men jeg synes det ganske interessant med hvordan vi ofte opererer med to forskjellige kategorier, at vi liksom ser på det som to forskjellige ting, og akkurat som Anniken sa nå, hun ikke så tøff når det gjelder ugress. Ugress ikke noe annerledes egentlig enn andre planter, så det jo tøff med ugress vil jo bety å spise noe som ikke smaker godt, og det jo absurd. Men hvis ugresset smaker godt, så det jo ikke ugress for oss lenger. Mm. Det det jo utrolig mange smaker som vi spiser. Kulturplantene våre veldig, veldig begrenset. Det veldig få av dem. De har relativt sett få smaker. Men når man går og spiser ville vekster, så har du et mye større bredde i ulike smaker. Mm. Og det har jeg sett med at ville vekster har beveget seg inn i restaurantkjøkkenet, og da plutselig opplever du at det oppgraderes fra å være en ting som bare vokser i veikanten til å bli en liksom noe du går på en fin restaurant for. Ikke sant? Anniken? Jeg har også lyst til å kommentere det med tøff, for det handlet jo ikke om smaken egentlig, men at jeg litt pyset. Jeg en sånn moderne forbruker som vant til å handle maten i butikken, og det å plukke ramsløk selv, så jeg plutselig litt redd for at det lille konvalblader, at de liksom ikke kontrollert. Så det stopper meg litt. Ja, og det ser du jo nå når restauranter for eksempel har begynt å bruke ville vekster, så har de begynt å bruke, du vet, de der... gjøksyre som man plukket i skogen når man var barn, og så har man begynt å bruke det i maten, og så har jeg sett at det stadig flere restauranter som har da gått, funnet det mye enklere å kjøpe sånne små potteplanter med oxalis, så da du på en måte tilbake til å ha gjort det til en kulturplante. Mm. Nei, ikke sant. Vi skal snakke mer om spiselige ugress etter hvert, men jeg tror vi skal tilbake til å snakke litt mer om Korsmo først. Hvem han var, og hva hans prosjekt med dette ugresset var. Korsmo var jo forvalter, sånn som du skriver i Livborgen i boka di, at han var forvalter for Kristiania kommunes eiendommer. Men hva var det som gjorde at han ble opptatt av ugress, og hvorfor var det at han begynte å lage disse plansjene? Han begynte jo å interessere seg for ugress mens han var forvalter av disse kommunale eiendommene på 1890-tallet. Han skrev sin første bok om ugress i 1896, og det var da han kom med denne berømmelige definisjonen som jeg snakket om innledningsvis, altså en plante på feil sted. Mm. Og ja, hvordan han hadde jo utdannet som agronom. Og så hadde han utdannet som tegner, og han hadde en tegneskole og en teknisk skole, og så hadde han noen påbyggingskurs i botanikk. Men hvorfor han absolutt begynte å interessere seg for ugress, det kan jeg ikke si på stående fot, men han fant vel ut at i alle fall på dyrka mark så var det et problem. Mm. Og etter hvert så fikk han fikk jo stipend fra det kongelige selskap for Norges vel for å reise rundt og studere ugress i hele landet, og kom tilbake og skrev en bok om det. Og hans konklusjon var da at disse ugressene, de hadde tatt så overhånd at folk gadd ikke å høste hverken åkeren eller enga. Nei. Og så disse årstallene sitter ikke alltid fast spikret i gammel dames hode, men jeg tror det var i 1911 så skrev han en bok som heter Kampen mot ugresset. Og der prøvde han, i den boken, mener jeg det var, så prøvde han å regne ut hvor mye avlingstap det var i Norge da på den tiden. Mm. På grunn av ugress, og han regnet seg fram til at tapet var på 18 millioner kroner per år. Og hvis man da prøver å omsette det i dagens kroneverdi, så er det en milliard. Mm.
Og det var da hans kamp for ugress begynte for alvor, og den fortsatte han med hele livet. Han ble 90 år gammel, den mannen. Det jo en kontekst der, ikke? Hva slags tid var det han opererte i, og hva slags vilkår var det i det? For det landbruket som han holdt på med, altså det var jo, hvis man leser litt av mathistorien som du har skrevet, Anniken, så er det jo, for inntrykk at det er jo ikke, det stod ikke spesielt bra til med matforsyninger i Norge på 1890-tallet. Nei, det var jo mange uår, ikke sant? Og det var jo først utover 1900-tallet at man virkelig begynte å effektivisere og få god kunnskap i landbruket. Mm. Så han var vel med på hele moderniseringsprosjektet på en måte? Ja, han bidrar til å spre kunnskap om dyrkningsmetoder. Han eksperimenterte med det også, og bekjempelsesmetoder. Mm. Og han fikk jo da etter hvert, han ble landbruksdepartementets, han fikk en stilling i landbruksdepartementet, og var ansvarlig for ugress. Han ble konsulent i ugressspørsmål. Mm. Og han jobbet da med å prøve å finne ut da, hvordan bøndene skulle bekjempe disse ugressene, og han mente da at opplysning var det som måtte til. Og plansjene startet han med da, på den tiden han fikk denne jobben som konsulent i landbruksdepartementet, og det var i 1913, så vidt jeg husker. Og da startet han forsøkene sine. Og bøndene måtte simpelthen lære hvordan disse plantene så ut, ikke bare over jorda, men under jorda. Mm. Og det som fascinerer meg med disse plansjene hans, er altså rett og slett aller mest, det er rotsystemet hos de flereårige plantene. Mm. Hvor fryktelig det var. Mm. Ja. Altså det her må jo være en av, vi sitter vel antageligvis på en av eiendommene som Korsmo forvalter. Ja, antageligvis. Dette her, Geitmyra gård, var en del av det, liksom systemet rundt byen, og det har vært i kommunalt eie siden 1884. Så, ja, sikkert. Men jeg tenker jo at når jeg hører den, når jeg leser boka, så synes jeg det er et sånn fantastisk beundringsverdig arbeid, og det er alltid gøy med de som gjør pionerarbeid. Samtidig så kan jeg klare ikke å være å tenke at arven må være litt blandet for noen av de premissene. Ikke sant? Dette man sa at ugress er i ferd med å ta over. Det er jo en helt avsindig på en måte å tenke på, fordi før vi kom så var det jo bare ugress. Så du kan si at ugresset er ikke i ferd med å ta over åkeren min. Det er bare jeg som ikke har klart å undertrykke og utrydde alt det som var der fra før av, og å underlegge det min forestilling. Og så tenker jeg at i dag så ser vi jo at vi har mange ulike typer dyrka mark. Det ene er der hvor vi har grønnsaksproduksjon, og der er det jo viktig for å få grønnsaksproduksjonen til å være noenlunde effektiv, at det ikke er for mye annet gress. Så der vi ønsker vi å ha monokulturer, men så har vi jo utmark, som er viktig i landbruksproduksjonen, altså for den marka hvor dyr beiter. Og så har vi hager og grøftekanter og alt mulig. Mm. Og vi har jo de siste årene hatt en tendens til, liksom gjennom masse sprøyting og en veldig lite bevissthet rundt mangfold, til å behandle alt som en sånn type, at vi ønsker monokultur overalt. Vi ønsker det i grøftekanten, vi ønsker det på plenen, vi ønsker det i utmarken der hvor, eller beiteområdene. Og det har gjort at vi har blitt mye, mye fattigere. Mm. Humlene ikke har noe å leve av lenger. Ja. Liv. Ja, altså, det er veldig underlig å følge med hva som har skjedd med ugress på disse årene som har gått siden han laget sine flotte plansjer. For det at noen av disse ugressplantene, de er jo nå kommet på rødlista, fordi de er i ferd med å bli utrolig sjeldne. Altså, det er utryddet så grundig at det er kommet på rødlista. Mm. Og det er jo tap av biologisk mangfold, da, selvfølgelig. Mm. Men så er det jo en andre ugress som er i ferd med å ta helt overhånd og kvele den opprinnelige norske floraen, og de har havnet på svartlista. Mm. Og jeg talte opp, det var 6 stykker som har kommet på rødlista, og 6 stykker som har kommet på svartlista av disse
ugressene til Korsmo. Av de 130 og noe som er på disse 90 plansjene. Ja. Så det har vært en stor endring siden Korsmos tid. Men det er interessant når vi nå i Oslo skal liksom gjøre Oslo grønnere, og blant annet har krav på at det er mange grønne tak. Ikke sant? På, du bygger nye hus, så skal du ha grønne tak, fordi vi vet det kommer til å bli våtere, og det er da viktig. Og så dyrker man da kulturplanter, men man tar inn fremmede planter, som da står på takene, for eksempel liksom i Oslo sentrum. Da i nærheten av det artsmangfoldet man har i middelalderparken, eller, ikke sant? Og da vil det være våre kulturplanter som kommer på sikt til å stå i fare for å utrydde eller true det man ellers kan kalle ugresset. Ja. Mm. Vår rike arv av ugress. Ja. Anniken? Nei, jeg synes det er litt trist med tanke på de store utmarksressursene vi har her i Norge, og veldig mange spiselige vekster som også finnes, som vi absolutt ikke bruker. Så jeg tenker at vi kanskje i fremtiden bør tenke mer på å ta de i bruk, da, fremfor å importere så mye grønnsaker og urter og planter og krydder som det vi gjør, da. Men det kommer jo, altså det at vi definerer noe som ugress, det har jo sin opprinnelse, ikke sant, kanskje mer i at de er et problem for å få opp den produktiviteten på den utmarka også, er det ikke sant? Plantenes er jo genetikk, ikke sant? Ja. Altså at du, hvis du ikke hvis du ikke kan gjøre akkurat det du, liksom, hvis du ikke har den ene egenskapen som er poteten eller vetens superproduktivitet, så regner man den som uønsket. Og da kan man gjøre nesten hva man vil for å utrydde den. Det har jo vært historien de siste 10 årene. Ja, ikke sant? Men tilbake litt tilbake til selve plansjen da. Altså det er jo, du sa jo det at du har rotsystemet. Du setter mest pris på. Det er jo et fantastisk detaljrikdom på disse plansjene. Vi skal se nærmere på noen av de nå. Vi skal begynne med plansje nummer 53 hos Korsmo, Brennesla. Og før du forklarer hvorfor vi skal se på akkurat den, Liv, så må vi merke at det er jo tilkjent Korsmo som hva skal man si, forfatter eller kunstner, men de må jo presisere at han hadde jo hjelp av tegnere. Aller mest av en som heter Knut Torkelsen Kvelderud. Kelprud. Og Liv Barstad og Sara Mørk har også tegnet noen av disse, vet jeg, skjønt. Men det er jo utrolig vakre plansjer over noe vi ikke ønsker å ha, paradoksalt nok. Men Brennesla, Liv, hvorfor skal vi snakke om den? Nei, altså, når jeg da hørte at det skulle være en del snakk om mat i dette innslaget, så tenkte jeg at da, altså jeg er ikke noen kokk, for å si det. Men jeg tenkte jeg måtte i hvert fall da velge en plante som jeg faktisk spiser. Og brennersen er en av dem. Jeg har spist suppe av den denne uka faktisk 2 ganger. Og det er flere planter nå om våren som vi bruker til suppe. Blant annet skvallekålen, som en av dere andre skal snakke om. Og karve, men karve er altså ikke et ugress ifølge Korsmos definisjon av det. Så den har vi ikke. Den er ikke på listen til Korsmo, men av disse suppegrønnsakene da, som jeg nevnte, så er det faktisk neslen den jeg synes smaker best. Og den er rik på næringsstoffer, den har mineraler, blant annet mye jern, og vitaminer, blant annet C-vitaminer. Men den har jo en del andre litt ubehagelige egenskaper, og pen er den jo absolutt ikke, vil jeg påstå. Den har brennhår, og det er noen flere nesler i vår flora, men det er altså bare disse brenneslene som har denne brenneslen, stornesjen og småneslen som har brennhår. Men de har en liten kul i toppen, og så brekker den av når man kommer i kontakt med den, og så blir det en liten skråspriss, og som da stikker hun på huden, og så sprøyter den inn en blanding av histamin og acetylkolin og kanskje litt maursyre, og det svir aldeles forferdelig. Men merkelig nok så er det da slik at man har pleid å ta og lage et uttrekk av bladene og smøre på stedene. Altså det er et middel mot svien. Og så har man brukt da også en nære ferdplanta til å rett og slett piske folk mot gikt og reumatisme. Men bortsett fra det da, så er
er det... Kanskje ikke så veldig anbefalt å prøve ut det. Men det har vært brukt medisinsk på forskjellige måter. Alle deler av planten faktisk. Men den viktigste bruken av denne plansjen kanskje, og det er altså ikke som mat. Folk brukte ikke så mye grønnsaker i gamle dager. Men de brukte den til fôr, det skal sies. Både griser og kuer og høns. Men den har vært en veldig viktig spinneplante. Og det har jeg ikke nevnt. Altså til å spinne tekstil? Ja, på samme måte som lin. Altså de behandler stenglene på denne store neslen, som jeg har kalt bare brennesle, på samme måte som man behandler stenglene hos lin, og så får man et fint garn. Mm. Og det har vært fabrikker flere steder i Norge som har produsert såkalt netteluk på 1600- og 1700-tallet. Jeg leste meg opp på det nylig, at det hadde foregått både på Hedmarken og Telemark og Voss og Nordfjord, tror jeg det var. Og dette tøyet, det brukte de blant annet til halstørkler, og så brukte de også dette garnet til renning i åkler. Og så var det veldig populært til gardiner, veldig fine gardiner. Mm. Og jeg vet at på huset på Tøyen Hogård, som er veldig gammelt, så hadde de sånne gardiner på 1700-tallet av netteduk. Mm. Anniken? Jeg hadde bare så lyst til å anbefale disse dukene, for jeg kjøpte en sånn brennesleduk for et par år siden. Den nydeligste jeg har på bordet hjemme. Ja. Virkelig vakker. Så det, ja. Men hvordan var det da at den endte opp med å bli et ugress? Denne planten? Nei, jeg vet ikke jeg, men den vokser jo på litt sånn næringsrike steder, gjerne rundt husene til folk. Mm. Altså særlig rundt fjøs og den slags, og utedor den gang man hadde noen her, eksisterer vel fortsatt. Mm. Men nitrogenrike steder, og så invaderte den da noen steder, åker, eng, hage, ikke sant? Altså denne planta, den har egne hund- og andplanter. Og de formerer seg med frø, men så har den, som dere går frem av denne plansjen, så har den et sånt rotsystem som sprer seg utover, og så kommer da disse plantene opp fra dette, så det blir en helt tett bestand. Mm. Og den har pollen som sprer seg med vinden, og noen er faktisk allergiske mot neslepollen også, men den er ikke disse pollenvarslene våre, men den er faktisk allergifremkommende, denne. Og så er det denne planten her da, jeg tror altså at Andreas Vistad ikke har den stornesjelen her borte ved Bringebergheken sin, jeg tror han har smånesjele. Og den har faktisk nå kommet på rødlisten, hvis det er riktig at det er den da, Andreas. Og den er sårbar i norsk flora. Og så har han noe annet rart som jeg plukket opp borti her, som ser ut som nesle. Veldig lik nesle. Men det er en leppeblomst som heter daunesle eller døvnesle, og det brenner ikke over hodet. Og hvis man plukker disse neslegreiene så tidlig som nå, og det er det vi har gjort i mitt hus, så brenner de ikke, men de får jo kraftige brennår etter hvert da. Mm. Det, noe av det vi har lært av ungene når de kommer her, er jo å brette. Du kan også på en litt større nesleblad, så kan du brette bladene sånn at du kan spise det uten at det brenner. Det synes jeg jo er... For det er noen slags sånn stavform på de der brennhårene, ikke sant? Sånn at hvis de vil brukke, så... Ja, de er veldig smale å spise, og så er det en liten kule i toppen, og der er det sted hvor det brekker litt, og så blir det en sånn litt skrå, skarp spiss. Men de er jo helt utrolig, det er forståelig hvorfor... Nå har jeg vært litt sånn ugressets talsmann her, men ikke sant, sånn, på mitt lille småbruk, som jo ikke er sånn veldig avhengig av produksjonen, men der ser jeg jo at der hvor jeg har høns og gris, der er det jo så innmari mye brennesle, og den er kjempesvær, og den vokser. Den vokser sånn at du kan høre den vokse, og at du bare snur deg, og så har den blitt liksom 8 centimeter høyere. Og da ønsker du egentlig å bruke hønsemøkk og grisemøkk som næring ut i åkeren, men da får du med deg masse av den brenneslen, og som Liv viste det rotsystemet, først har fått det i åkeren, så er det umulig å få det vekk, så da må du bare drive et sånn evig kamp da. Ikke sant?
Og når du skal drive den kampen, så jo denne her plansjen ganske nyttig, hvis vi ser konkret på plansjen også, ikke sant? Fordi at den viser jo... Den viser at det ikke nytter. Den viser at det ikke nytter. Nei, men det kanskje ikke brennerslønn den verste da. Det rotsystemet, men den ille nok. Jeg påpeker det at de har jo veldig... De plansjene viser jo... Ikke sant? De viser jo planten i alle utviklingsstadiene. Ja, starter med... Fra liksom... I det, frøet stikker, spirer, og den setter frø igjen, ja. Og til og med hvordan frøet ser ut, og tveiset, ja. Sånn at man kan kjenne den igjen. Kan man snakke om en slags sånn... Det er en sånn kjenn din fiende strategi som ligger til grunn her. Ja, altså han ville ha folk, bønder og andre, til å skjønne hvordan disse plantene egentlig formerte seg, og han delte de jo ikke inn etter slektskap. Sånn som dere gjør i botanikken? Ja. Men han delte det inn etter formeringsmåte på en måte, så han snakket om frugress, ett- og toårige, og så snakket han om rotugress, og de delte han igjen i masse forskjellige grupper etter hvordan dette forpaska rotsystemet så ut. Mm. Og det var for at bønder skulle skjønne hvordan de skulle bli kvittet. Ikke sant? Hvis det lot seg gjøre. For da kan du velge forskjellige strategier avhengig av om den ett- og toårige, og om den spres ved hjelp av røtter eller frø, eller begge deler, ikke sant? Ja. Fuglene er glad i frøene på brennesle og spiser det om vinteren, for de blir jo hengende på. Og så er de sikkert med på å spre den de også. Skal vi gå over da, kanskje til en av de mest standhaftige, kanskje? Flerårige og frøspredende ugressene som du har valgt deg, Anniken. Løvetann har du valgt deg. Løvetann. Hvorfor det? Og det er mange grunner. Jeg synes jo den er ganske vakker da. Og som du sier, en veldig utskjelt plante. Jeg bor jo selv nå i byen. Disse plenene hvor folk slåss mot løvetann. Og samtidig så kan den jo brukes til utrolig mye, så jeg tenker jo, når vi tenker bærekraftige spisevaner og hva jeg ser forbrukerne opptatt av nå, så må jo denne være helt midt i blinken, kortreist, gratis, og i det hele tatt kan brukes til veldig mye. En slags rucola? En slags rucola. Jeg lagde en kjeks av blomsten, den ble faktisk god, men jeg vet ikke hvor sunn den var, for det var mye sukker og andre ingredienser i kjeksen. Rucola-blader har jeg ikke smakt. Nei, løvetannblader mener jeg. Men de sier jo at det skal smake som rucola. Ja, gjør ikke det, vet du. De gjør ikke det, nei. Det finnes jo mange forskjellige typer løvetann. Det noen av dem som litt mindre, men de bittre. Så det er jo kanskje ulempen med noen, synes jeg, av de ville vekstene. Mm. Sånn kulinarisk er at man kan, hvis du kan ha 2% i en kjeks, så er det jo fortsatt egentlig bare fett, sukker og mel, på en måte, ofte. Ja, det var ikke så lite som 2%, men så har jeg fått høre om løvetann-te, løvetann-vin, det er røtter, i det hele tatt, jeg tenker at det er kanskje mye spennende man kan lage ut av det. Men nå er jeg hverken kokk eller botaniker, da. Så det er jo også litt dette samfunnsvitenskapelige perspektivet som jeg tenker her, og at den har vært mye brukt i poesien og i dikt, og ikke minst Alf Prøysen, som jeg er veldig glad i. Alle de... I hvert fall to sanger som han har laget hvor løvetannen spiller en viktig rolle. Da. Mm. Det ene er denne «Om jeg var en løvetann, og han sto bak en liten eller en søppelkasse og ønsket å bli plukket». Og så var det denne lille gutten som hadde plukket blomster til sin mor. Så den har liksom så... Det ene er liksom det at den er så utskjelt, og så er det at den har en rolle i poesien. Og i samfunnsfagene også. Og i samfunnsfagene, det skal jeg også komme inn på. Ja. Men norske, hva kan vi si om norske ugress og norske matvaner? I boka di så lener det på forskjellige studier som har vært gjort av norske historiske spisevaner. Hovedsakelig, eller først og fremst på han som heter, en lege som heter Fredrik Grønn, ikke sant? Som skrev en studie på 1800-tallet om spisevaner langt tilbake i tid. Og han, jeg prøvde å se spore om jeg kunne se om han sier noe særlig om ugress, eller om det forsvinner lite om planter egentlig i det hele tatt, fremstår det som, altså utover liksom korn da, i norske spisevaner. Men han slår fast på et tidspunkt at ville bær og planter er et omdiskutert spørsmål. Det er det. Hva betyr det? Ja, og det var det som Liv sa i sted, at det er overraskende lite bruk av grønnsaker og ugress og planter opp igjennom i historien når det gjelder mat og spisevaner i Norge. Så det overrasket meg. Og så er det litt ulike kilder, men de sier jo at man på en måte har brukt rognebær og blåbær
enten som sånn supplement eller godteri, eller at det kan ha vært brukt som medisin, det gjelder særlig da rogn for eksempel, eller at man skjønte dette med sammenheng med skjørbuk og C-vitamin etter hvert sånn intuitivt, ja, da, ikke sant? Det har vært litt viktig, tror jeg, mange steder. Ja. Men han skriver jo om at for eksempel så at folk tar vare på å koke bær i stort monn, ikke sant? Og spiser folk i Nord-Norge som spiser koka en hel tønne med multa. Ja. Og så spiste jeg den utover vinteren og så videre. Men kan det være at det en skjevhet her i vitenskapen og tenke at hvis vi ser på etnobotanikken så framstår det som at folk har et veldig nært forhold til veldig mange av de plantene som vokser i Norge. Og at de har vært brukt på mange vis, at det en litt sånn blindflekk også, kanskje. At man ikke spurte dem om det, på en måte. Man telte kalorier og liksom gravde i hva det var som fikk folk til å ikke dø, liksom. Og så har man ikke sett den bruken. Men det jeg fant mest om ugress var jo under krigen, ikke sant? Hvor man tok i bruk, altså 2. verdenskrig, tok i bruk dette med ville vekster. Og da fantes jo mange kokebøker som omhandlet det tema. Blant annet bruk av løvetann og brennesle. Så det var vel egentlig i de materialene jeg fant mest om ugress. Ikke sant? Andreas? Nei, jeg tenker jo at mat er næring og kalorier, men blir ofte behandlet som om det drivstoffet vårt. Mm. Men det jo det som meningsformidler. Og det har du skrevet om tidligere, det at vi i Norge i en litt særposisjon ved at vi... Ved at, jeg tror det du kan rette meg på det, men at liksom mer enn halvparten av alle nordmenn har på en måte drevet matauk i naturen det siste året. Mm. Det er helt unikt. Mm. Og det går jo helt tilbake til... Så langt tilbake i vår historie som man kan tenke, både fordi vi har vært sent ut med urbanisering, men også det at i andre land så var det bare rike mennesker som fikk lov til å bevege seg fritt ut i naturen, mens vi har hatt den der allmannsretten som jo gjør at vi har, at alle, nesten uansett hvor du kommer fra, så har alle opplevd å plukke bær, og ikke alle våger seg på sopp, men det er, du har på en måte vet at mat er noe du kan få i naturen, ikke bare i butikken. Men det bringer meg over til dette samfunnsperspektivet. Mm. Ja, det du sier er riktig. Men det er så typisk når vi snakker om moderne forbrukere, så er det sånn ingen plukker bær lenger, og så finner jo vi at over halvparten plukker bær. Men dette med bærplukking er faktisk noe som kom med sukkeret. Da sukker ble billig og allemannseie, så det fikk et oppsving, det med bærplukking da, men at vi har drevet med matauk, helt klart. Mm. Og så hadde jeg bare så lyst til å si hvor det viktigste grunnen til at jeg valgte løvetann, det er jo fordi jeg er sosiolog. Og det første oppdraget jeg fikk da jeg begynte som forsker, det var nettopp å kartlegge nordmenns spisevaner, og det var på begynnelsen av 90-tallet. Og da var det en sånn nedlatende tone, eller sånn, nordmenns matvaner er i oppløsning, ingen spiser middag, ingen har interesse, ingen kan, ingen har kunnskaper, ingen har tid. Så viste Runar Døving da, og mine resultater, at dette stemte ikke. Mm. Så jeg tenker sånn i ettertid, så jeg tenkte at jeg tar litt sånn løvetannperspektivet når jeg forsker på mat, altså jeg ser på disse... hva skal jeg si, de som på en måte gjør ting feil og er uregjerlige og som på en måte ikke er så aksepterte da, så tenker jeg at jeg må forstå og forklare hva det som gjør da, at nordmenn spiser sånn som de gjør, for eksempel posesupper eller pizzaer, eller kanskje ikke tar seg tid til å koke poteten. Det viser jo faktisk studien at folk har ganske stor interesse, men hva det som gjør at folk ikke gjør det som er riktig på en måte da. At det er et litt sånn nedlatende perspektiv, og det tenker jeg det kan man kanskje kalle litt sånn løvetannperspektivet. Det vi ikke vil ha, det som er litt sånn uregjerlig, de vi ikke får oppdratt til å gjøre de rette tingene. Men er det ikke litt sånn nordmenn er, at de både drar på fisketur og spiser sin egen fisk, og har med pølse på tur, og lager et kjempefin lørdagsmiddag, men sender ungene ned i kjelleretasjen med ferdig pizza. Altså, vi er litt alle de stedene samtidig. Ja, tenk deg for et varetilfang vi har. Vi har jo vanvittige handlingsmuligheter som man ikke hadde før i tiden. Men jeg tenker også at disse posesuppene, når vi kommer inn på det, da, at folk også putter opp i egne ingredienser for å gi det et mer hjemmelaget og personlig preg. Så det er ikke sånn at vi bare tar en posesuppe. Men uansett, nordmenn er interessert i matlaging, og det ser vi en sånn veldig økende tendens til på alle mulige måter i våre studier. Så jeg har også lyst til å si, når jeg sier det med at vi har brukt lite grønnsaker, at de 400 årene jeg har gått gjennom, så ser jeg at det aller viktigste i norsk kosthold i alle disse årene, det har vært melken, altså surmelken, i alle mulige fasonger og varianter, og så er det kornprodukter, ikke sant? Mm. Og vi spiste lite kjøtt. Så noen snakker om den norske bondekosten som tilnærmelsesvis laktovegetabilsk, fordi det var så sparsom bruk av kjøtt. Mm. Mm.
Men mange steder brukte man jo ville vekster I forbindelse med, meieriprodukter, for eksempel tettegras. Ja, nemlig. Så der var det jo også... Og man vegetarianer hvis man spiser melk laget på en kjøttetende plante? Nei, det var kanskje et litt flåset spørsmål, men... Men vi er ikke vegetarianere, det var lakto-vegetabilsk, ja, snakker man om, og selvfølgelig at man brukte urter og gress. Bare for at tettegras en kjøttetende plante, så hvis man da spiser melk laget på tettegras, så har man jo fort det... Har rotet det til litt, Anne. Ja. Nei, det var en pitteriten parentes I det store ugress-spørsmålet. Jeg tror vi skal flytte oss over til neste ugress, som du har valgt deg, Andreas. Og ja, da har jeg lyst til å bare... Kanskje over på en, om man kan putte I posesuppa. Ja, du kan putte I alt. Han velger altså ikke å gå for en plansje, han velger å plukke den selv. Men den, du kjenner det på duften. Ja. Det ikke til å ta feil av. For dette jo min... Favoritt da. Ja. Ja, og den lukter godt. Tusen takk. Og den jo, her ser vi den på plansjeform, ramsløken. Men dette da en vill vekst som har blitt kulturplante, fordi jeg har da tatt og plantet den ut. Jeg har tatt den fra mitt favoritt sankested, og så har jeg plantet den ut her, et litt sånn skyggefullt sted bak drivhuset. Og ramsløk de som ikke har smakt det, da det som en slags blanding av gressløk og hvitløk. Denne kan man jo bare spise sånn som den ikke sant? Ja, det kan man gjøre. Bare man sikker på at det ikke liljekonval. Ja. Og det man sikker på hvis man lukter på den først. For bladene ligner litt på liljekonval, men det lukter... Jeg husker første gang jeg oppdaget det, mitt favoritt sankested, så var det som å gå forbi en satsiki-fabrikk, liksom. Altså, du kunne lukte det virkelig. Og det jo, den var jo forhatt blant bønder. Du skriver jo litt om det, at hvis kuene spiste den, så ga det usmak på melka, og da fikk de ikke levert. Og det, så derfor har den vært veldig forhatt. Men så det vel det at den har sånne sterke antibakterielle, og at den litt sånn immunbooster, Så noen har jo spekulert I om kuene spiser det litt for å behandle jurinfeksjon. Ja, for kuene har lyst til å spise den. Ja, jeg har... Eller? Ja, de elsker løk. Ja, men de skal I hvert fall holde seg unna det. Og spørsmålet om alle kuer gjør det, eller om de gjør det når de har spesielle behov. Da. Men det interessant fordi ramsløk omtales jo ofte disse dager som et motefenomen, at det liksom en moteingrediens. Det jo veldig trendy. Altså, alle kokkene som nå I korona nedstengt, de går jo og sanker ramsløk alle sammen om dagen, hvis man kikker på Instagram-kontoen deres. Men det jo også litt som å si at det litt som å si at sola veldig trendy, fordi nå vi ute I den, men at liksom solarium som har vært I Norge siden 80-tallet, det den vanlige tingen. Og fordi ramsløk har jo vært I Norge lenge før menneskene antageligvis. Mens hvitløk på en måte har jo kommet inn, det vet vel du mer om, men du kan si at det har jo vært I Norge som en veldig marginal ting. Mm. Og så har den blitt på en måte vanlig siden 70- eller 80-tallet. Så det handler jo bare om vår bruk av det. Og jeg synes jo at det rart I disse dager når, hvis du kjøper en hvitløk I butikken, så det 99,9% sjans for at den kommer fra et sånt kjempestort industrianlegg I Kina, og at den ikke egentlig smaker spesielt godt. Altså det finnes jo I Frankrike, disse her grønnsaksmarkedet I Frankrike og Italien, så har de sånne spesialiteter rundt hvitløk som smaker skikkelig godt. Vi har bare den kjedeligste hvitløken I våre butikker, og vi kjøper den I stedet for å bruke ramsløk, som jo, hvis man lager denne ramsløkpureen, så kan du bruke den I nesten alle sammenhenger hvor du kan, ellers kan bruke hvitløk. Og så har den disse knollene, som du kan, hvis du har et bra ramsløksted, som hvor det veldig mye da. Noen ganger så har du en hel dal, sånn som der jeg går og plukker. Der skammer jeg meg ikke for å gå og
plukke opp de knollene når, når selve bladene har dødd hen, og så er det en ganske arbeidsom oppgave å, å rense dem, for de har ganske lange, lange røtter. Men da har det også litt samme effekt som hvitløksfedd. Så det er jo en fantastisk ingrediens. Mm. Som, som det at vi har oppdaget det nå, må ikke gjøre at vi reduserer det til et sånt motefenomen. Jeg hadde lyst til å kommentere på det, jeg veldig enig med deg. Jeg tenker at dere kokker så viktige matkulturelle opinionsformere, og når dere fremsnakker ramsløken, så påvirker det alle oss andre. Og jeg synes jo det veldig positivt at vi kanskje bytter ut denne dårlige hvitløken med ramsløk, og jeg tror, håper og tror at vi kommer til å gjøre det med veldig mange ting. Altså ta i bruk det som vokser her i Norge, og utnytte det på nye måter. Vi ser det også når det gjelder bær. Jeg bare har lyst til å ta en liten digresjon på det også. Folk ønsker seg norske skogsbær i norske butikker. Det finnes jo ikke. Alt er av disse dårlige importerte bærene. Da har man jo vant seg til at blåbær er hvite inni. Er hvite inni. Mm. Men også det er matauk-biten, altså hvor mange kalorier er det? Ofte veldig få. Men hvor mye mening er det, eller hvor mye ulike smaker? Jeg gjorde en sånn interessant øvelse her. For noen år siden så var det ærlig Katarina Nordmann kom ut med en bok om, om sanking, som du vil ha med, med her. Har jeg det? Ja. Og i forbindelse med det så kom hun på besøk her, den? Og skulle vi gjøre et eksperiment. Var det den du tenkte på? Ja. Ja. Og da gjorde vi et eksperiment rett og slett akkurat her fra takrenna, og 15 meter ut skulle vi se hvor mange ulike ville, spiselige ville vekster vi fant. Og da fant vi brennesle, skvallerkål, fiol, kratthumleblom, som er liksom morsom fordi roten smaker som kryddernellik. Den har, den samme eteriske oljen. Løvetann, markjordbær, vårpengeurt, som er den her nede. Stormaure, lønn, døvnesle, bjørk, gullstjerne, som er den gullblomsten her. Det er vel sikkert en forvillet kulturblomst, men den smaker deilig og søtt, engkarsje, korsknapp, for glem meg, ryllik og løkurt. Og da er det ikke sånn at alle de er avsindig gode i kjempestore mengder, men nettopp det der at siden når vi spiser så ønsker vi gode, spennende, interessante smaker, og vi ønsker ikke å kjede oss. Mm. Og da er det nettopp der at du kan gå og plukke litt av hvert. Så for noen år siden så hadde jeg besøk også av en engelsk sanker som heter Miles Irving. Jeg var på det småbruket mitt på Sørlandet. Og jeg lagde middag, men alltid før måltidet så sa han, du, vil du at jeg skal plukke noe grønt for deg? Og da gikk han aldri mer enn 50 meter fra huset og kom hjem med en sånn fantastisk kolleksjon med ulike vekster. Og det gjorde jo at omtrent de samme, hvis du hadde det samme proteinet to dager på rad, hvis du hadde lam to dager på rad, så hadde du allikevel to måltider som smakte vilt forskjellig. Men det er jo noe slående da med at, hvordan, altså, hva en sånn plante som ramsløken da forteller oss om skiftene liksom, paradigma, ikke sant? Fra å være noe vi absolutt ikke vil ha, ikke sant? Fordi at det gir jo smak på melka, som jo er reelt, og som fortsatt er et problem, ikke sant? Men til en sånn type hyllest og gjenoppdaging på en måte som vi har nå. Jeg tenker at det er jo det kanskje sier det også noe om at vi har et annet paradigme med hva vi trenger å gjøre med forholdet vårt til naturen da. Men jeg tror jeg vet ikke, jeg kunne spørre Anniken om det, men det med at vi har brukt for eksempel innmari mye penger på å kjøpe krydder utenfra, men, og det har det med at det både var kulinariske ting, men også status-symbol, fordi hvis du da har den samme eteriske oljen i kratthumleblom, så ville det liksom ikke være like gjevt for noen rike folk som åpenbart ikke ville gidde å gjøre det selv, men de kunne jo fått noen fattige folk som jobbet for dem til å plukke masse kratthumleblom, og så renset man det, og så hadde man den samme smaken, men det ville liksom ikke være like fint som å putte inn en kjøpt vare da. Mm.
Nei, men ikke sant, gjennom hele 90-tallet så, så vi jo en veldig sånn økende opptatthet av alt som kom fra fjerne himmelstrøk, og det skulle være lengst, mest mulig langreist på en måte, og eksotisk. Nå har vel det snudd helt på hodet. Jo mer kortgått og kortrodd, og hva skal jeg kalle det, jo bedre er det, for vi, ja, vi bruker lite av det vi tjener på mat, og jeg tenker at det å gi oss sin tid, det å lage flotte måltider, det å dyrke, samle, plukke, altså jeg tror at det kommer til å få en ny verdi for oss på en måte. Jeg kanskje uttrykker det litt klønte nå, men... Det synes jeg ikke det gjør? Nei, men at det er et eller annet med at, å gi oss sin tid, ikke sant? Og også disse hagesentrene, nå selger jo ikke de ugress, men de også melder jo om at det er en veldig omsetningsvekst av alt som er av spiselige busker og planter, og at det blir mindre salg av prydbusker og rosebusker og sånne ting. Da. Men samtidig, det er jo en luksus også, det må jo liksom passe på å få slått fast. Det er jo en luksus å kunne sitte og tenke og spørre sånn som vi gjør, tenker jeg, om disse plantene, fordi at altså fortsatt er jo ugress som kveker og flodhavre er jo kjempestore problemer i landbruket, ikke sant? Og det at vi er kommet så langt at vi kan sitte her og gjenoppdage ramsløken, er jo kanskje også, kan man påstå, et resultat av at vi har fått såpass bukt med ugresset i landbruket at vi har fått produksjon, sånn at vi... Nei, det er helt feil. Ja, fordi at da er jo påstanden at altså, ugress er jo ikke ugress med mindre det er på feil sted. Mm. Og det er jo det at at hvis du på en måte er motstander av ville planter, så er du jo helt gal, ikke sant? Da, hvis du vil utrydde alle ville planter, det er jo den der balansen. Du vil ikke ha floghavre i en kornåker, men det betyr jo ikke at du ikke kan verdsette ramsløk på samme måte. Det er ikke en konflikt mellom de tingene. Og der synes jeg at den norske måten å tenke på kanskje ofte er litt sånn at man er redd for at det er snobbete med ramsløk, fordi og så pleier man å, så er det jo vanlig liksom, å si disse her ja, det var jo en sak som ble kjempestor og masse delt for et par år siden om at det var noen sånne ramsløksteder ute i Bærum hvor det sto sånn tjukt med SUV-er, og at det var Bærumsfruer som gikk og plukket det. Og det er jo sikkert fordi de har vært kjappe med å plukke opp dette. Mm. Men det kan si noe om Bærumsfruene, men det sier ikke noe om ramsløken. Nei. Ramsløken er der, den vokser der. I tonnevis rundt omkring i Norge. Og jeg er veldig enig med deg, for jeg tenker at dette er ikke konflikt med moderne landbruk, men det er så trist at vi ikke utnytter mer av alt det spiselige som vokser i norsk utmark. Så det tenker jeg at vi bør faktisk bruke mye mer av det. Ja, og vi bør redefinere utmarken, at det at vi ikke vil ha visse planter midt i kornåkeren vår, bør ikke forhindre at vi kan godta mer artsmangfold i hagene våre, i parkene våre, i veikanten. Nå er det jo ofte sånn at når man bygger veier, for eksempel, så er det en ting, er den asfaltstripa hvor veien må være, der kommer det ikke. Der har du bestemt, der skal det være dødt. Nei, løvetannen. Den kan av og til komme, men ikke i en motorvei på en måte. Men der må det jo være alle de tingene, men det trenger ikke man trenger ikke å utrydde alt liv rundt, og det er jo det man ofte gjør. Men det er altså, bare skyte inn at ugressproblemet har jo ble jo mye mindre da man fikk mye mer effektiv frørensing og frøkontroll. Og driftsformene i jordbruket har jo også endret seg, så ugressproblematikken som slik Korsmo opplevde den har jo gradvis blitt mindre da. Ja, og så jeg ser at dette er vel, mange av disse er vel sponset av Norsk Hydro, disse plansjene, ja. Og som jo har levd av da å selge kunstgjørsel. Og det har jo også da gjort at du på en måte har kunnet gjøre om hele det de grønnsaksproduserende. Og vi må jo ikke glemme at det har vært et stort fremskritt heller, ikke sant? Ja. Og gitt oss mer. Og så har vi fortsatt plansjene til Korsmo, ja. Som vi kan bruke og glede oss over. Ja, disse siste plansjene kom jo etter at han gikk av med pensjon for aldersgrensen.
Men de siste årene av sitt liv var han jo professor i ugresslære på Landbrukshøgskolen, bare for å ha nevnt det. Mm. Fra 1920 til han døde i 1953. Og av og til kan man finne disse til salgs, og de er jo vidunderlige å ha en Korsmo sånn original på veggen. Ja, de er til salgs blant annet på Tøyen. Og da tror jeg vi er ved den... Den som du skulle få lov til å velge deg som en ekstra en liv, ja, siden men du... Ja, har vi tid til det da? Ja, vi har... Du skal få lov til å prøve, for da er det en som... Den er ikke spiselig, tror jeg. Jo da. Er den det nå? Ja, det er alle sammen. Altså, ugressklokken hadde jeg lyst til å si et par ord om. Jeg kjøpte alle plansjene til Korsmo da de ryddet opp ut på oss for... Ja, 10, 20, 30 år siden. Så jeg har hatt alle sammen, men jeg drev å gitt dem bort. De fleste har gitt til folk i Botanisk hage, eller til Botanisk hage. Men jeg har oppbeholdt en selv, og det er ugressklokken, for jeg synes den er så vakker. Men den har et herlig rotsystem. Hvis du snakker om at skvalekålen er fæl, så er denne her, den er like ille. Men den, nei, den har vært dyrt. For disse røttene, den har vært dyrt som matplante, her i landet også, for røttene er spiselige, de smaker litt nøtteaktig. Men den har jo den er nesten umulig å luke, for det rotsystemet er veldig, det er fryktelig. Men den er vakker, det er en vakker klokke, og den har vært sånn som flygplante. Så den vil jeg ha på veggen. Men ikke i bedde? Nei, jeg har aldri hatt den i hagen, men i Botanisk hage har vi hatt den, helt siden hagen ble anlagt. Og der har den vært vanskelig å bli kvitt, men nei, men på veggen er den fin. Det er vakre plansjer. Det er veldig vakre plansjer, og de er veldig nyttige også, for nå må vi runde av, og da er jo det selvfølgelig med en oppfordring om at folk skal gå ut og oppdage, gjenoppdage ugresset. Og ikke på vår oppfordring spise noe som er farlig. Da kan man støtte seg på Korsmo sine plansjer for å finne ut om man har plukket riktig, og få inspirasjon til hva man kan gjøre med de. Tusen takk for at dere ville være med på dette her. Liv Borgen, Anniken Barbuge og Andreas Viestad. Takk for oss.